Hei, mitt navn Elin Therese Slåtten. I dag så skal jeg snakke litt om forførelse. For det noe som allerede i verden, og det kommer til å komme mer og mer av det. Og det noe vi må vokte oss for. Det noe vi bør be om, mer enn noe annet nesten, så det at vi ikke skal bli forført i denne tiden. Jeg tror at det fort at vi tenker at ja, men det skjer ikke med meg. Det sånn vi tenker med alle ting egentlig. Ja, alle andre havner i ulykker, men ikke meg. Alle andre får kreft, men ikke meg. Alle andre kan bli forført, men ikke jeg. For det at jeg forstår, vet du, og jeg ser, og jeg våken. Og jeg har nådegaver til å skjelne, og det ene og det andre. Vet du hva, uansett hvilket nivå du på, uansett hvor mange åpenbaringer du har fått av Gud, uansett hvor mye du kan Bibelen, uansett hva slags nådegaver du har og hvor dreven du i de, så kan du bli forført. Hvem som helst av oss kan bli forført, for forførelsen den kommer til å komme sterkere og sterkere på å være listigere og listigere, og den kommer til å bli så lik det ekte. Det det djevelen har på agenda fremover nå, det å gjøre ting som har med Gud å gjøre, og det falske skal bli så lik det ekte, at vi trenger å leve nært tett inntil Gud, og vi trenger daglig å be Gud om at vi skal ikke bli forført. Fordi at det så lett. Uffa meg, det skummelt å tenke på hvor lett man kan bli forført i den ene lille tingen til etter den andre, og hvordan vi kan la oss bli påvirket av verdens tankegang, og det ser vi skjer mer og mer i menigheter nå. Hvis du bare tenker på alle spørsmål som kommer fram i menigheten nå, med alt dette greiene her med pride og alt mulig. Vi vet at forførelse, det prøver å komme inn, det prøver å snike inn, det prøver å bli forfalskninger av Guds ord. Det så mye som skjer nå, og så kommer det å bli mer og mer og mer av det. Så dette noe du burde sette på bønnelista di, og be om hele tiden, Gud, hjelp meg, beskytt meg så jeg ikke blir forført. La meg være ydmyk til å høre. La meg være ydmyk til å la meg rettvise av mennesker eller ting du sier og ting som jeg trenger å ta til meg. Altså, vi må leve ydmyke i denne tiden og la oss formane og la oss rettlede og ikke tenke at vi vet alt og kan alt og vi har forstått alt. For det ikke sånn at noen av oss kommer dit, uansett hvor høyt nivå du på med Gud, så trenger vi å ydmyke oss. Og at vi ikke i himmelen enda, vi ikke perfekt enda, vi ikke som Jesus enda, ingen av oss. Og vi kan bli forført, vi kan bli lurt, vi kan rett og slett havne i noen groper her og der. Det kan skje hvem som helst, og vi må holde oss ydmyke og ta dette til oss og be om at vi ikke skal bli forført. Det tror jeg så viktig i denne tiden. Så utrolig viktig, for vi ser det kommer inn mer og mer og mer og mer. Og Jesus, akkurat nå så vil jeg be for alle som hører på, Herre. Jeg ber for meg selv også. Jesus, jeg ber for min familie, mine venner, og jeg ber for alle familiemedlemmer og vennene til de som hører på. Herre, vi legger dem i dine hender, og vi ber, Herre, om beskyttelse. Vi ber om at vi ikke skal bli forført. Vi ber om at du hjelper oss å være våkne, Herre. Vi ber om at du hjelper oss å holde oss ydmyke for deg. At ikke vi skal tro at vi kan alt og vet alt og forstår alt, Herre. Jeg ber om at du skal hjelpe oss, Herre, til å være villige til å høre på deg og din røst, Jesus. Jeg bare ber om det. Hjelp oss, Gud. Hjelp oss, ikke la oss lure og lokke og forføre av djevelen. Hjelp oss, Herre, til å leve for deg, rent og hellig, i din nærhet, i din godhet, Herre. Hver eneste dag å vokse med deg i kunnskap, i kjærlighet, i åndens frukter, Herre. Vi bare ber om det. Kom, Herre, og berør alle som hører på. Jeg ber om at du hjelper dem og minner dem på, Helligånd, og be om dette, at de ikke skal bli forført og holde seg nær til deg. I Jesu navn. Amen. Og jeg ble bare minnet på dette mens jeg ber, at det egentlig umulig å ikke la seg forføre hvis du ikke lever nær til Jesus. Du, i denne tiden så det så, kjenner du meg. Det så ufattelig viktig at du lever nært Jesus. At du kjenner han. Du vet hans hjerte. Og du hører hans røst. Det så viktig at du bruker tid med Gud. At du med han daglig og fyller deg med hans ord, eller så det umulig å bli stående i denne tiden. Du har nødt for å være med Gud og holde deg nær til han. Amen. Det var det ordet jeg har til deg i dag. Gud velsigne deg rikelig, så ses vi snart igjen.